jumping jack. Husk at dette oppvarming. Du redd for å få høy puls, så går du her. Ok? Følg musikken. Kom igjen. Det ganske lange intervaller her I dag. Vi skal jobbe sånn at du kjenner at det begynner å komme litt syre I muskulaturen. Det bare bra. Kom igjen. 10 sekunder igjen. Tre, to, en...